Stavanger, the most beautiful city in Ja, det er en søndag hvor folk i Stavanger ikke blir dassblaude. Men det er heller ikke noen fine dag å gå ut og grille. For det at lite sol blir der og kun 15 grader, så kommer jo regnet igjen da om ikke så lenge. Og så kommer det sikkert noe regn som ikke er varslet også. Det har vært en grusom sommer i Vestlandets hovedstad. Spania, der er det ikke varmebølge, men det skal vist stige. Ha en riktig, riktig god søndag alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. At nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du slår faktisk en del. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.